Det er jo fantastisk! Bestandig er det så ok å se dere alle sammen i lag her. Det vi skal gjøre i dag, en litt ny ting her på Østensjø. Det skal jeg si litt om etterpå, men ser dere her? Vi har fått et nissekor fra AKS. De skal synge en sang som jeg tror ganske mange av dere kan. Men vi lar dem synge første vers, og hvis noen vil være med etter hvert og synge den sangen, så er det bare hyggelig. Hva skjer her på Østensjø i dag? Et sånt stort tre som står her. Grønt, stort tre. Det har du ikke gjort før. Og det som er fint med at vi får et tre her nå, akkurat nå er det jo ganske lyst, men i den tiden her så er det litt mørkt. Og da er det fint med litt ekstra lys, synes jeg. Og et sånt tre som det, jeg tror det kommer litt lys i etter hvert. Vi må hjelpe Jørgen sånn at vi får litt lys i det. Men et sånt tre, det gjør det litt lysere og hyggeligere her på Østersjøskolen. Derfor har vi det i denne førjulstida, hvor vi gjør ganske mye gøy, og så er det jo en juleferie etter hvert, og vi skal ferie jul. Men som jeg sa, vi skal ikke bruke lang tid her, men Jørgen, han trenger litt hjelp til å få lys i seg. Og det gjør vi jo da med at vi må jo telle ned fra 3, 2, 1, og så håper vi da at det skjer noe, hvis ikke så må vi gjøre det en gang til. Skal vi hjelpe Jørgen, eller? Ja! Da begynner vi. 3, 2, 1, 0! Jeg tror vi må rope litt høyere. Da begynner vi, tar vi en gang til. Er du klar? Ja! 3! Jeg er så glad!
Det var et flott tre. Takk, Jørgen.